Det rommet vi befinner oss i nå, det var i sin tid amtsstyrlege Jens Kjos Hansens kontor. Og dette skriver seg fra første halvdel av 1900-tallet. Dette kontoret det ble bevart efter Kjos Hansens død i 1946 av familien. Jens Kjos Hansen han reiste 16 år gammel til København og fikk sin utdannelse ved den kongelige veterinær- og landbohøyskole og ble uteksaminert i år 1900. Da ble han amtsstyrlege på Vestlandet, på Jæren, et distrikt som omfattet Dalane Sorenskriveri og H. Prestegjeld. Det var for så vidt et enormt distrikt som han betjente delvis til fots, på ski. Han brukte jigg og slede, trukket av hest. Og han brukte motorsykkel, tog og buss, og de senere år også bil. Vi har blant annet hans journaler som omfatter hver eneste behandling han foretok fra 1900 til 1946. Og dessuten en hel del medikamenter, for ikke å snakke om en masse instrumenter. Og hans skrivebord og telefon og den stolen jeg nå sitter i. Museets opprinnelse skriver seg tilbake til 1955, da professor Aaser startet en innsamling av gamle instrumenter og ulike ting som har tilknytning til veterinærmedisinens historie i Norge. På slutten av 60-tallet så donerte Aaser sin private samling til Norges veterinærhøyskole, og der har den vært siden. Litt på forskjellige steder. Først i 1983 så fikk den plass i denne bygningen. Her har vi da et vakkert og komplett instrumentbestikk fra tidlig 1800-tall. Her en pakke med silke pakket i gråpapir før sterilisering fra tidlig 1900-tall. Og her kattgutt på en glassampulle fylt med sprit fra 30-tallet. Og her dagens utgave av suturmateriale. Og videre så har vi sprøyter slik vi kjenner de igjen fra i dag, fra 1800-tallet og 1900-tallet. Og opp til slike engangssprøyter i plast som vi kjenner fra dagens kliniske praksis. Ivar Nilsen, han var jo en foregangsmann innen næringsmiddelhygiene, og var også kjent for å gjøre banebrytende oppdagelser når det gjaldt flere sykdommer, blant annet bråsott hos fåret. Og vi har hans mikroskop her. Dette mikroskopet det har vært brukt ved flere anledninger til illustrasjon i ulike veterinære skrifter. Vi har også Ivar Nilsens skrivemaskin, som skriver seg fra 1886. En meget tidlig modell av den type hjelpemiddel. Og når vi snakker om Ivar Nilsen, så har vi her en liten eske, og som inneholder små ampuller med bråsottvaksine. Her ser vi da en artig sak. Dette er faktisk en hånddrevet trykkpresse som ble brukt i illegal virksomhet under siste krig. Det er ikke så mye opplysninger vi har om den, men vi har fått overlevert en kort beretning om at en sen høstkveld i 1943 ble hentet nede på Nyland verksted, kjørt opp til Norges veterinærhøyskole og plassert nede i kulvertsystemet under medisinsk klinikk.
Og der ble den da altså brukt til å trykke illegale løpesedler og lignende, helt opp til krigens slutt i 1945.